sparker kampen i gang. Stefanovic. Over en pasning i bakgrunnen. Dette kan bli farlig. Skal vi se, kommer seg forbi. Keeper kommer på halv distanse. Og dermed er det 1-0. En liten keepertabbe der for hjemmelagets keeper. Så vi ser her da, Arne Bjørnar. Ivanovic. Har få lagvenninner med seg. Den var det siste liten fikk klarering der. Og Bolt fikk her det der, så kommer skudd! Jensen på siden har ingen med seg foran mål. Kan få lagt inn der da. Her var det ingen Vålerenga-spillere. Vi ser om det kommer et nytt skuddforsøk, og den er suser inn! Ja, det var en nydelig scoring. Ja, der roter Arne Bjørnar det til, og her kan det bli farlig igjen! Ikke dumt forsøk det, skal vi se her da! Ikke langt unna. Vi setter i gang andre omgangen her, men Arne Bjørnar hadde sine farlige sjanser de, og kan fort få en scoring eller to de også. Selv om det var Vålerenga, så hadde mesteparten av spill. Håbehøl. Få et skudd. Og dette kan bli farlig. Nå er de, Vålerenga ligger bra an her nå på høyresiden, har flere folk foran mål. Så går det litt for sent ut på siden der, dessverre. Og Arne Bjørnar kan komme tilbake med flere spillere i forsvar. Og så er det en suser! Og det er nummer 10 igjen det på Vålerenga som får klinke til den. Det har vært en av de store forskjellene på disse to lagene her i denne kampen. Skal vi se her da, den er skummelen. Går inn på bakkastet, og der er det scoring igjen. Helt på bakkastet der, og der er det fint. Satt fart, og her ruller de fint opp Vålerenga. Høyt tempo, Arne Bjørnar henger ikke med i det hele tatt, og der kommer skåringen igjen. Og denne gangen er det Synne Sofie Jensen som skårer sitt tredje mål for dagen. Innbytter snart, så er det to dobbeltbytte som skal inn, men nå tar vi et farlig angrep her først og fremst. Står de i kø og får vriden, og det er nok en skåring. Ja, nydelig passning. Dette kommer bli farlig igjen. Kommer det flere Vålerenga-spillere foran mål? Det er 3-3. Den går ut igjen der, og den går i mål igjen. Camilla Huseby. Innbytter han. Skal vi se her nå da. Her ligger det an til en vegg. Det er nydelig spill. Oi, oi, oi. Her er det enda et mål, og hva som skjer i forsvaret her da. Her kommer den, den er farlig den. Det er ikke langt unna. Det er 4-3, 5-3, skal vi se Vålerenga. Prøver seg i et skudd. Igjen og blåser vel av kampen der. 8-0 til...